Nå skal jeg vise veldig kjapt hvordan man kan starte en time, for eksempel, med å bruke da KI i Osloskolen som en hjelp for å lage et kjapt skuespill. Jeg har brukt det i min historieundervisning, blant annet, for eksempel når vi hadde om middelalderen. Da vil jeg gjerne starte timen med et lite skuespill, og for å slippe å skrive skuespillet selv, og også for å involvere elevene mer, så gjorde vi det sammen med chatbotten. Sånn, du åpner den, og så skriver du inn en tekst. Det som er smart er å involvere elevene i å lage teksten, sånn at innholdet reflekterer deres tanker og ideer. Da blir de gjerne litt mer involvert. Sånn. Sånn, nå er skuespillet ferdig. Det er da tre hovedpersoner, en ridder, en bonde og en munk. De er jo gjerne representative da, for tre ganske sentrale samfunnsklasser i middelalderen. Og en kjempefin måte å få elevene til å bidra litt med det de kan og det de tror de kan. Ikke bare er det en involverende og engasjerende start på timen, men det kan også brukes som utgangspunkt for diskusjon og debatt i etterkant. Håper det er noe du også kan bruke.